Velkommen. Vi skal nå se på to nye mål, nemlig varians og standardavvik. Og datamaterialet vi skal bruke er karakterene som vi har brukt i de foregående eksemplene. Varians og standardavvik kaller for spredningsmål. De forteller oss litt om hvor mye dataene er spredt, altså hvor mye de varierer, og da med utgangspunkt fra gjennomsnittet. Det er en god del regning, men fremgangsmåten er allikevel ganske grei. Det første vi trenger når vi skal finne ut noe om varians og standardavvik, er å finne ut gjennomsnittet for hele datamaterialet. Og det kan vi skrive med, i dette tilfellet, en x med en strek over, det betyr gjennomsnitt. Og hvis vi husker fra tidligere, så for å regne ut gjennomsnittet, så må vi ta alle observasjonene ganget med frekvensen og legger disse sammen. Gjør vi det her, så får vi 100. Og dette skal deles på antall observasjoner totalt. Og i dette eksempelet så var det 30 elever som hadde hatt en prøve. Da får vi at gjennomsnittet av alle karakterene er 100 delt på 30, og det gir oss 3,33. Når vi nå skal komme fram til standardavviket, så må vi gjøre det i flere skritt. Og det første er at for hver observasjon så må vi regne ut hva observasjonen er. Så må vi trekke fra gjennomsnittet, og så må vi opphøye dette i annen og gange med frekvensen. Det ser ut som det er ganske mye, men når vi gjør det noen ganger, så går dette ganske greit. Altså, observasjonen, x, som vi ser her borte, det er i dette tilfellet karakteren, minus gjennomsnittskarakteren, der glemte jeg den streken, men altså vi skal ta karakteren, minus gjennomsnittskarakteren, og så opphøye dette i annen, og gange med frekvensen, altså hvor mange som har fått denne karakteren. La oss se hvordan dette blir i praksis. For karakteren 1, så ser vi at karakteren er 1 minus gjennomsnittskarakteren 3,33. Så opphøyer vi dette her i annen og ganger med 2. Hvis vi regner ut dette her, så får vi 10,89. Sånn cirka. Tilsvarende for karakteren 2, der er karakteren 2. Vi trekker fra gjennomsnittskarakteren 3,33, opphøyer i annen og ganger med frekvensen for karakteren 2, som er 8. Regner vi ut det her, så skal vi få noe i nærheten av 14,15. Vi fortsetter. Karakteren 3. 3 minus 3,33 i annen ganget med antall treere. Og det er 7. Hvis vi regner ut det her, så får vi 0,76. Vi går videre. 4 minus 3,33 i annen. Hvor mange firere har vi? Det var 5. Og regner vi ut det her, så får vi 2,24. Nå ser dere at det er et system her. 5 minus 3,33 opphøyd i annen. Oi. 5 minus 3,33 opphøyd i annen. Og hvor mange femmer hadde vi? Vi hadde 7 femmere. Og det blir 19,52. Og til slutt 6 minus 3,33. 30,
3 opphøyd i annen ganget med 1. Vi hadde 1 sekser i denne klassen. Og det blir 7,13. Det vi må gjøre nå, som er neste skrittet, er å legge sammen alle de tallene vi har regnet ut. Så vi må plusse alle disse sammen. Og hvis vi gjør det, så får vi 54,69. Og da er vi nesten i mål. Fordi når vi nå skal finne variansen, varians, bruker ofte bokstaven A for å forklare at dette er variansen. Ja, da tar vi det tallet vi har regnet ut, 54,69. Og så skal vi dele på antall elever, eller antall personer i denne klassen da. Og det var 30. Og gjør vi det, så får vi at variansen for dette tallmaterialet, det blir på 1,82. Så der har vi altså variansen. Og da er vi nesten i mål, for nå skal vi finne standardavvik. Og det er ganske greit, for hvis vi har funnet variansen, så er standardavviket rett og slett roten av det vi har funnet. Så standardavviket her blir jo da kvadratrota av 1,82, og det skal bli sånn cirka 1,35. Så standardavviket her er 1,35. Det er mye regning, men hver enkel operasjon er ikke så komplisert. Og hvis man greier å ta en ting av gangen, så skal det her gå ganske greit.